Ja, her står jeg bare for å filme en tilfeldig scene fra ITV-bloggen. Og så lurer jeg på hva er det som kommer der? Så parkerer jeg bakom den bobilen. Hallo, hallo. Ja, deg har vi ventet på så lenge. Snakk om uflaks på turen. Jeg tror vi stopper videoopptaket nå, for nå skulle det bli litt mer privat. Unnskyld. Det er en merkelig lørdag. Vi hadde jo gledet oss nå i faktisk flere måneder til at Sigurd skulle komme her. Og så har det blitt gradvis forsinket, utsatt av forskjellige årsaker. Ingen av de kjekke, bare triste årsaker. Omsider så kom Sigurd seg av gårde, så fikk han bilproblemer i Frankrike, ble enda mer forsinket. I går ettermiddag, sent på ettermiddagen, da kommer Sigurd her, parkerer bilen i gata. Og ja, mindre enn 2 timer etterpå, så er han på vei til sykehuset i ambulanse. Så jeg vet ingenting hva som skjer. Jeg vet at Knut har lagt en video. Der visste han jo selvfølgelig ingenting om at Sigurd skulle komme på sykehuset. Så hva den videoen inneholder, det får vi jo se på senere. Skal i hvert fall en tur opp på sykehuset nå og se hva som skjer. Det nytter ikke bare å ringe, for jeg er jo ikke offisielt pårørende til Sigurd. Men får se hva Knut har lagt. Filmer den samme veien om igjen. Og kan jo det selvfølgelig. Her er sinnssykt kaldt. Se på den blå himmelen. Akkurat det kan jeg jo ikke klage på. Men det store spørsmålet er jo nå, kom Sigurd fram? Det vet vi jo allerede selvfølgelig innen denne videoen kommer frem, men i dag, mens jeg fremdeles filmer, så er det jo helt uvisst. Har han kjørt seg fast i Frankrike, eller har han klart å kjøre seg løs? Haha! Jeg har til og med barbert meg i dag, og det er ikke bare på grunn av Sigurd. Men det er litt på grunn av Sigurd også. Vil du ta seg godt ut? Hoho! Ja, men krasjer på første forsøket. Jeg bare tar en liten høstsjekk her.
Se så fint. Å nei, så får jeg vel sånn skinn i ruta nå, så du fokuserer bare på ruta. Er det sånn det blir? Hvis du kjører andre veien. Hei, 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 ser du meg? Det varierer bare fra liksom 1 kilometer. Det er jo for disse her arroyoene, altså disse her tørre elveleiene, der renner det kaldt, kalde luft om nettene. Så når man kommer seg litt vekk fra de arroyoene, så er det en god del varmere, merkelig nok. Her ser dere med en gang det ble gult, og det er fordi jeg kjører gjennom en arroyo nå. Ja, kalde luft renner temmelig likt som vann. Ja, da hadde det vært litt varmere, så kunne vi jo gått i kortbukser. Ja, jeg foretrekker riksmålsformen kortbukser. Det må jeg si. Det høres liksom litt mer korrekt ut. Shorts, det er nei. Det oppserver det, hvis det ikke er sånn. Så sånn er det her, rett bak her jeg bor. Jeg synes det er ganske fint her. Blomster igjen. Ja. Nei, jeg hadde jo ikke noe å komme med. Jeg hadde lyst til å vise at jeg hadde barbert meg. Det er ikke så ofte jeg gjør det. Fakt at det trengte jo å feires litt grann. Og så håper jeg at dere har det hyggelig nå med besøk i Merida, forutsatt at han kom frem. Har jeg lovet han som spiller Handels Messias når jeg sikkert kom ut av bilen. En sånn interne spøk der. Jeg gjør den oppfatningen av at hedninger ikke spiller Handels Messias, men jeg har jo tatt feil så mange ganger før. Særlig når man snakker med Arvel, så er det lett å ta feil. Eller si feil ord. Hvis Arvel skal spille Handels Messias, så skal jeg si englevakt. Så skal jeg si, Sigurd må ha hatt englevakt siden han klarte å kjøre seg løs fra forferdelige hvitløks, stinkende, rødvinstrikkende landene. Amoy! Snegler til frokost og snegler til lunsj. Ja da. Ok, nei, men hadde jeg hatt noe å fortelle, så skulle jeg jo fortalt det allerede. Men det har jeg altså ikke. Men det er jo en deilig høstdag, rent bortsett fra at det er iskaldt, men det er fremdeles tidlig. Jeg skal kjøre hjem, skal prøve å gjøre ingenting hele dag. Ja, litt sikkert, men minst mulig i hvert fall. Så med det så sier jeg bare tjubing. Ha det bra. Vi snakkes. Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre. Kanskje. Warning. 3, 2, 1. Knut, han lagde den videoen før han fikk vite hva som hadde skjedd her.
Jeg har ikke sett han ennå. Men normalt så er det jo hyggelig med litt av Knuts ironi. Så jeg håper at vi kan se han sammen med Sigurd her i ettermiddag. Jeg har nå forsøkt å ringe, men det er klart. Prøv du å ringe til et norsk sykehus og spør etter helsetilstanden til en du bare er kamerat med, som ikke du er i familie med. Men jeg har nå med tilstrekkelig dokumentasjon når vi drar opp til sykehuset om en stund til å bevise hva forhold vi har. Jeg kommer blant annet til å ta med alle medisiner hans og med navnet hans på og sånt. Så jeg skal nok få ut alle informasjonene. Jeg må si at jeg er skikkelig nervøs. Men høres den i hvert fall ut som han puster fremdeles. Så ser det ut som han ligger på intensiven. Det er jo ikke noe godt tegn. Når dere får krysset fingrene for Sigurd alle sammen, så kommer det en oppdatering. Jeg håper at det blir en positiv oppdatering at vi sitter og ser videoen til Knut sammen i ettermiddag. Så, ja, det var det foreløpig.